Ja, Gjermund, ta hatta litt. Da skal det dokumenteres at Gjermund har tapt FIFA-bet. Nå må Gjermund, skal vi kjøre Gjermund 10 minutter, så langt vi klarer å komme, opp i skog eller hvor vi kommer, og sette den av. Han har ikke mobiltelefon, så han må komme seg hjem selv på egen GPS innladet i hodet. Lykke til! Hva synes du, Toro, er det bra? Det er standard, jeg har vært med på det før. VLOV, har du troa? Helt ok. Petter? Nei, sol.